på krøkken da. Klokka 6 på søndagsmorgen. Jeg er borte her månen. Så oppan til der kom jeg på fra Finse. Og så skal jeg videre nedover der Geilo. Det er så nydelig. Så kjempefint her. Blir det den soloppgangen, så har jeg en 3 mil å gå i dag, så håper jeg klarer det sånn. Det er rundt 70 stykker her i dag, så det er veldig bra. Krekja. Her bort til Tuva og spise vaffel med rørte jordbær. Det blir veldig godt. Og helt fantastisk vær. Det hadde jeg i går også, fra Finse til Krekja. 2,3 mil. Brukte 5 timer. Vind i ryggen og alt var bra. I dag er det jo enda bedre vær. Startet fra Krekja klokka 9, så skal jeg ende i Geilo ved bilen i senere i dag. Så det er helt fantastisk. Det er virkelig deilig oppe på fjellet nå, altså. Har denne utsikten her, da. Nå skal jeg krysser Riksvei 7, tror jeg. Så skal jeg opp. Da har vi Hallingskarvet bak her. Så det blir helt fantastisk her. Traff noen hyggelige jenter på Krekja, og folk er så hyggelige og imøtekommende. Så det er en fantastisk jentegjeng. Vi har holdt sammen i mange, mange, mange år. Og det var gøy. Treffer alltid noen gode mennesker på sånne turer. Og det er veldig hyggelig. Gir liksom litt ekstra, da. Jeg har jo med bok og sånn, så jeg klarer å finne på noe selv, men det er ekstra hyggelig når du kommer med en gjeng da, som er der for å nyte natur og ha det gøy og alt det der. Så det er utrolig artig. Nå er det jo bare å nyte vær og dra fordelen av at det er såpass kaldt nå på morgenen, så jeg har bra glid.
så blir det vel kladdeføre etter hvert når sola får tak, tenker jeg. Ja, men det får vi bare ta når det kommer. Så, jeg nyter dagen. Det er så deilig her.